Ladies and gentlemen, this is the captain speaking. We are now approaching Holston. Cabin crew, please prepare for landing. Han 66 år, og det pinere med stas. Men kveld så skal det bli et stort kalas. Og sandalen deg på, for det deg han trenger for å gå. Og han ikke gammel, bare grå. Kurt kom til en alder, du skal vite. For tru kan du gjøre i kirke og si om far. Og opp til fjells når han var ung nok til å skyte. Men nå så har han en bannetale klar. You're a lady, oh lady, oh lady, oh lady. You're a lady, oh lady, oh lady, lady, hello. You're a lady, oh lady, oh lady, oh lady. You're a lady, oh lady, oh lady, lady, hello. Mann fra Rekdal, verdens navle. En sjømann og jeger som tek seg lett en fest. I en grøft her og der så har han brukt å kravle. Hør elgen hvor den røyta ut mot vest. You're a lady, oh lady, oh lady, oh lady. You're a lady, oh lady, oh lady. You're a lady, oh lady, oh lady, oh lady. You're a lady, oh lady, oh lady, lady, hello. Ja, nå det jakt, han skal ha seg et slakt. Nå det pinere på'n igjen. Når han skal opp på fjellet for å skyte hjort. Han husker geværet, og det ikke bare bære. Men nå skal han få det til. Og tenkte nok en gang, det her blir stort. For Kurt han liker å skyte. Ja, nå skal de pinere på. Og han skal Ooh.